Okay, zoom in på han. Kjør inn varsom plakat. Nippelsen opp. Akkurat sin dirigent. Ut, klar, 2-2. En, finner du han? Går du tettere på han til venstre? Nordiske mediedager er nå i full sving i Grieghallen. Kameraproduksjon.no er på plass for å dekke arrangementet. Her på Nordiske mediedager så leverer vi 4 forskjellige flerkameraproduksjoner. Inni her så har vi regi. Nå sitter de jo midt i produksjonen her, så det, jeg tror ikke vi skal gå inn akkurat nå. Men her er det plass til 6 mennesker. Og så har vi et teknisk rom her inne. Her er det rodet, det er mye oppkobling for å sitte inn og streame og litt sånn. Samtidig som foredragene streames live, er temperaturen høy i regirommet. I dag er det Knut som sitter bak spakene, og han vet hva som er viktig å tenke på under sending. Det er en kombinasjon av oversikt over hva de snakker om, tematikken, prøv å følge dem. Så har du crew med deg, så du skal jobbe med dem, skal motivere dem, holde dem for en lang dag. 3, zoom inn på han. Kjør inn varsom plakaten. Kamera 1, lukk den opp. Inn. Nippelsen opp. Og hold intensiteten i forhold til innholdet. Så, akkurat sin dirigent. For da er de, tatt, da er de med på fremoverlent. Eller slapper av. 2, går du tett på programleder? 2 er på. Jeg likte ikke utsnittet i kamera 3, du må velge 1. For å lage flerkameraproduksjon, det kan være en symfoni. Og de beste, de klarer jo å få nyhetssending til å bli vakker.